Halla, jeg heter Robin, og velkommen til mandagsshowet Webnation! Og i dag så skal vi ha Q&A. Jeg fikk mange gode spørsmål, og jeg har bare lyst til å svare én spørsmål fra hver seer. Så vi får se. Ok, vi starter med spørsmål fra Marveida. Han spør, hvis du bodde på en øde øy, hvilken 2 YouTubere ville du ha hatt med deg? Når jeg tenker på en øde øy, så vil jeg ha eid en øde øy da, som timeshare. Så jeg sliter litt på det spørsmålet her, på hvilken 2 YouTubere jeg ville ha tatt med meg. Herregud, hva skal jeg si da? Ja. Den ene YouTuberen jeg har lyst til å ha med meg, det er Kim Køste fra gutterommet. Så han synes det vil bli ganske kult om jeg inviterer han på en øde øy som jeg bor. Det vil han sette stor pris på. Og den andre YouTuberen jeg har lyst til å møte, jeg vil lyst til å ha med meg, det er... Ok, jeg har lyst til å ta med Mathilde Bakke da. Det vil hun sette stor pris på. Ja, dette var en tanke. Håper du er fornøyd med det svaret. Marveida. Tykkleif spør, har du lest eller sett Game of Thrones? Jeg har ikke lest boken, men jeg har sett på TV-serien altså. TV-serien. Så jeg har sett gjennom sesong 1, 2, 3. Jeg er snart ferdig med 4. Og så skal jeg se på hele sesong 5. Og så gleder jeg meg sinnssykt til episode 6. Så jeg følger med på Game of Thrones. Så jeg synes denne serien er dritkul. Kjempekult altså. Sorry. Ok. W2S spør. Beste Disney-film? Ja, jeg har min beste Disney-film, det er Biler. Den er kjempekul. Jeg liker også Biler 2 og Fly. Fly er jo ganske kult da, og ja. Jeg synes de som har med transport og bil og fly å gjøre, jeg synes det er ganske kul Disney-filmen altså. Det synes jeg. Killer Master spør, hva er det beste med YouTube? Det beste med YouTube? Ja, det beste med YouTube er at jeg kan dele mine interesser med nettverden altså. Så jeg liker å dele mine interesser, for eksempel Formel 1, Pokémon og andre ting som interesserer meg. Og ja. Det er de ting som interesserer meg, for jeg vil gjerne dele mine interesser. Og det synes jeg er ganske kult, så når det gjelder blogger, så jeg liker å blogge på hvordan jeg har det da. Ja, jeg vil like greit så. Dovendyr spør, ville du ha vært en ninja eller en pirat? Jeg ville ha vært en ninja, fordi den er mer renslig. Skal vi se, mer renslig og mer smidighet, mens pirater er bare skittent og grått. Så det er derfor jeg valgte å være en ninja. Tjukk Banana spør, favoritt-anime? Ja, det er ikke så vanskelig å stille spørsmål, det er veldig spørsmål, det er Pokémon. Jeg ser også på andre anime-serier, som for eksempel, jeg husker en anime-serie jeg så for lenge siden, det heter Duel Masters. Og så så jeg på første sesong med Attack on Titan, den er kjempekul. Og så har jeg tenkt å begynne å se på Dragon Ball. Jeg har aldri sett Dragon Ball i anime, men jeg har lest hele manga-serien. Så når jeg leser gjennom hele manga-serien til Dragon Ball, så har jeg faktisk veldig lyst til å se på anime-serien, hele anime-serien. Så, ja, men min personlige favoritt, det er Pokémon.
Ok da. Det er litt vanskelig å uttale, men jeg kan kalle det Herman. Hvis du kunne blitt verdens beste YouTuber eller verdens beste Formel 1-kjører, hva ville du ha valgt og hvorfor? Det er en veldig bra spørsmål, for at jeg ville ha vært verdens beste YouTuber, fordi på grunn av at det er veldig enkelt på det jeg gjør. Jeg ville ikke ha valgt å være verdens beste Formel 1-kjører fordi jeg må trene fysisk og veldig mye fokusere mye på alle de tekniske greiene i Formel 1-bil. For eksempel, jeg må prøve å huske hvilke knapper som er på rattet, og hvordan jeg styrer, hvordan jeg kontrollerer gassen, og ja, andre tekniske ting. Og Formel 1 har veldig strenge regler, og ikke minst verdens dyreste motorsport. Så hvis du vil være Formel 1-fører, så må du starte fra scratch. Da må du kjøre go-kart, og så hvis du gjør det veldig bra oppover sånt rangeringsliste over motorsport da. Og hvis du klarer det veldig bra, så kan det hende at det er noen som vil sponse deg i et Formel 1-bil, i hvilket som helst Formel 1-team. Så da får du mulighet, men jeg vil ikke ha gjort det, for jeg foretrekker å spille Formel 1-spill på konsol. Det er mye enklere da. Uansett, så YouTuber er valg. Tore Strømsøy spør, hører du på noe som helst rock, heavy metal eller black metal? Ja, jeg hører på en rockeband, det er Nickelback. Jeg husker ikke hvor lenge jeg har hørt Nickelback, men de er veldig kule da, så hvis du ikke har hørt om Nickelback, så søk det på Spotify, eller hvor som helst, så finner du det da, finner du Nickelback. De er veldig kule låter. Miss Betta spør, har du noen planer til sommeren? Ja, jeg har en plan, og det er å ta på hyttetur til Nissedal, der tanta mi har hytte, som er sånn mer moderne hytte da, med innlagt vann og strøm. Så det er en plan, men resten av sommeren, så vet jeg ikke. Så. Ja vel, det er eneste planen, men jeg finner ikke på noen flere planer da. Men jeg tar ikke sommerferie på YouTube. Jeg tar ikke sommerferie. Jeg vil bare fortsette med det jeg gjør som YouTuber. Så Dere05 spør, drømmebil. Min drømmebil, det er en DeLorean. Dette er drømmebilen min. Så det er jeg veldig fascinert fra Back to the Future-filmene. Og vet du hva? Jeg har sett en ordentlig DeLorean. Det husker sikkert fra vloggen fra Oslo Motorshow. Der står det en DeLorean ved siden av andre kjente biler fra kjente filmer, for så for eksempel Trazzap fra Smokey and the Bandit og Lillegul fra Birding. Sant å si, jeg elsker biler. Jeg er en sånn bilentusiast. Alright. Oi. Her. Stå der da. Bombe. Ok, før vi avslutter så vil jeg ha en bonusspørsmål. Det er 10% av dere som spør, som er 10% av spillet har spørsmål om Mathilde Bakken. Er noen som spør, synes du Mathilde Bakken er pen? Er du forelsket i Mathilde Bakken? Eller tror du at Mathilde Bakken er forelsket i deg? Jeg vil forenkle alle de spørsmålene til et svar. Og jeg skal si deg en ting. Jeg synes Mathilde er en veldig pen jente, og jeg liker henne veldig godt, og jeg liker det hun driver med på YouTube. Så det er forenkling av spørsmålene. Så det var det. Da sier jeg bare tusen takk for gode spørsmål, og for å være helt ærlig så føler jeg meg ikke flau i det hele tatt når jeg snakker om Mathilde da.
Ja, det var gode spørsmål, så tusen hjertelig takk for at du så på og fikk svarene deres, og vet det litt mer om meg da. Jeg er veldig usikker på når, ja. Men da, det var helt greit, så tusen hjertelig takk for at du så på denne Q&A-en. Og hvis du har noen, ja, ikke glem å trykke liker, abonner hvis du er ny, og ses vi til neste gang. Web Nation! Takk for at du